Velkommen til lørdag. Lørdag og en fantastisk, et fantastisk bakversk faktisk. Du har virkelig overflettig. Ja, ja. Det her er en tøy frysaren. Men jeg ser vi snart nødt til å kjøpe mer skinke og ost og sånt og bake en ny person, for det bare en pose igjen i frysaren. Ja, det faktisk det, og det jo krise, for det her en fantastisk greie å ha til lunsj. Ja. Og det nemlig det vi skal til med nå, et lunsj. Men rett etter vi har et lunsj, så har du mer bakevarer som du skal til med. Ja, for fryseren som du poengterte her for noen dager siden, skammelig tom. Den det. Og sånn kan det ikke være. Nei. Ikke et moderne samfunn. Nei, går ikke. Så jeg lurer på om at vi et, og så kakker du på den igjen på kjøkkenet. Jeg tror vi gjør det. Som sagt, så må fryseren fylles på litt grann, så jeg har stillet meg her, jeg har begynt å gjøre klar en, skal vi se om jeg finner den bolle der. Der oppe der har jeg gjær, melk og smør og pitt litt grann sukker. Hvorfor? Fordi at det bør stå sånn litt grann, så at gjærne får aktivisert seg ordentlig. For å få litt luft i arbakst, sånn små pro-tips. Ellers så skal jeg begynne å elt og velt og ha i mel og greier, og så får dere se hva det jeg lager etter hvert. Mens siden står til heving, så er det vel bare på tide å gå den tradisjonsrike turen med kaffekoppen. Det det, ja. Ja, jeg bare lurer på om det ikke kanskje det, for da er det en tradisjonsrik nu forresten. Jeg tror det 4 eller 5 ganger denne uka nå. Ja, klokka 14:50, og jeg setter den jo her med den fordømte filen som jeg driver på overfor, og inntil Final Cut. Jeg har sot her nå siden klokka var 7 i morges. Nei, redigeringen var det hun har gjort en null, så hun svirrer rundt meg, så ikke gidder jeg engang å bry meg om, for da trenger vi ferdig med det greiene. Men det har fangeren sov der. Ja, han har virkelig kunket ut bort på der, så jeg vet ikke hva det han... Jeg tror han generelt strekk. Ja. Jeg driver på å fylle opp fryseren. Ja. Dette blir jo lukt kanel. Ja, kanskje det det lukta? Ikke ennå. Men noe lukta denne. Og det ikke kaffe, for det begynte før du la kaffe. Og det mulig at du kjenner. Kanellukt er ganske stramt, så. Jeg synes det var kanellukt jeg dro kjensel på, ja. Men ok. Det blir å smake kanellukt. Skal bli stekende spennende. Spørsmålet nå. Du spent? Jeg egentlig forferdelig spent. Du har ikke lukta det frem til hva det vi har? Nei, jeg har ikke lukta det frem til det hele tatt. Og det er en sånn fjærmaktheng. Det er en giffel. Den er litt skjev fordi at det fra en kant, men... Jeg ser det der. Men de ser jo godt og lukter noe godt, så alt er bare velstand. Klokka 17:30, og jeg sitter ennå her og er helt på med akkurat det samme. Nei, ja. Akkurat ferdig, eller det vil si at jeg er nesten ferdig. Ja, jeg ser at du har fått noe nytt opp her. Ja, jeg driver på med en mikrofontest. Frontmikrofon, bakmikrofon og begge delene samtidig. Så det, jeg har drevet på godt alt og frem i stuen og tatt opp. Og jeg lurer på om at jeg trenger en full bodyscan eller et eller annet sånt for å se hva det er som feiler meg i skolten. For at hvis jeg ser flere blå mapper, så vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre for noe. Stress og utbrenthet kan være det som feiler deg nå. Nei, jeg lurer på det. I hvert fall, det jeg skal gjøre er å... Beste medisin er en giffel. Jeg skal gjøre en giffel først, og så skal jeg demontere GoPro-kamera, og så skal jeg laste det over på Final Cut, og så skal jeg høre hvordan mikrofongreier vårt høyrende ser ut. Men bør du ikke ha det på denne? Vi bør ha det på begge to, for da ser vi skal på tur, og filme at fjerde gjester er med på tur. Så vi trenger en tell.
Kan vi ikke bare bruke denne? Ja? Du vet med den innstillingen og sånne ting hvis det er på innstillingen gjør du på kameraet. Okay. Her er bare en sånn knapp som jeg kan velge om jeg skal ha kun bak eller kun front eller begge samtidig. Okay. Men selve justeringen på lydnivå og sånt gjør du inne på kameraet. Da er vi berget. Jeg vet det, men hvis du har veldig lyst til å kjøpe en tell mikrofon, så for alt i verden bare kjøp. Nei. Nei, jeg vet det, for det begynner å bli nok nå. Aha. Vi har, se her, jeg har storebroren liggende her, en plass, tror jeg. Nei, jeg vet ikke om det er storebroren heller da. En større. Den heter telefon. Ja, den heter telefon. Vi trenger å vente. Apple kjenner en lightning connector. Hvor den er bra? Hva er det du vil? Du mener USB-C? USB-C, ja. Aha. For at denne kommer til, var det egentlig kjøpt inn til Samsungen, Samsungen som vi nå har sendt av gårde. Jep, jeg vet. Så vi trenger å få en Vi trenger å kjøpe nytt til iPhone. Ja, vi kan jo kjøpe en sånn adapter. Ja, men det blir ikke helt bra da. For de henger og slenger og dingler og så beveger den på seg. Ja. Ikke de som du får som er sånn hardcover-greier? Jeg har ikke sett de, jeg har kun sett de ledningen. Men nå skal jeg ta og gå og berge det siste brettet med gifla og kanskje smake på en skjold. Så kan du sette deg og kose deg med medisinen din. Nå klokka 19.38 kan jeg gå den tradisjonsrike turen for å finne ut av hva det er du skal lage til middag. Det er ikke noe å finne ut av, det er lørdag. Jeg vet det. Vi konstaterte i går, for da var det fredag. Og lørdag er kyllingpizza-dag. Japp, det er faktisk det. Så, vi skal ha kyllingpizza. Og siden klokka er 7:30, så er den ferdig. Åja, på grunn av at klokka hadde vært 8:30, så hadde den ikke vært ferdig. Da hadde den vært kald. Ja, den blir helt sikkert 8:30, for vi finner ut om vi skal se på noe på TV-en. Ja, ta det. Ja, jeg vet. Jeg skal ta og hive den opp, og så kan du gå og satt på TV-en der, for vi er litt forsinket i dag på grunn av giflene. Svartens giflene? De tok litt tid. Altså, det er jo noe svinmakt, det der. Slutt å lage sånt. Det tar alt for mye tid. Åh, ingen har alt for mye kalorier når vi skal slette på ting her. Ja. Men yes, det går det å fikse ting, og så kakker vi på igjen. Ja. Klokka er nå blitt 19.50. Jeg husker ikke hva. 19.38, sa jeg gikk ut på kjøkken. Ingen klarer å bruke så lang tid som oss. Til våres forsvar, så skulle vi kjøpe en haifilm. Så kjøpte vi 2 haifilmer, så kjøpte vi 3 haifilmer, så kjøpte vi 4 haifilmer, og muligens en 5. også. Så vi har kjøpt 5 haifilmer, og en annen film. Vil vi noensinne få tid til å se dem? Nei, det vet jeg ikke. For at maten er blitt kald. Neida. For da, kanskje, hvorfor? Slutt. De har smeltet fast, er det normalt? Japp. Yep. Under sånne forhold. Ja, når det blir liggende for lenge. Jeg vet ikke om de har levd for lenge, det er bare temperaturen her som er hinside, sånn som de bruker å være. Nei, jo, for at vi skal, nå er det ut av hva jeg skulle si for noe. Vi skal se i hvert fall en haifilm nå. Og hvorfor haifilmer? Du vet ikke, for at vi hadde egentlig ikke noe annet å gjøre. Men det er en haifilm til. Hva var den hit? Hvordan var det? Den siste vi så på, så vi ikke vet om en oppfolder, eller hva det egentlig var for noe, for jeg sa at vi... Det vi skal se nå er The Meg, eller Megalodon, hva da heter det? The Meg heter den, men det er om en Megalodon. Ja. Det andre heter The Mega. Men kanskje det er en oppfølger, eller en prikvel til denne, så hva skal vi se først, var det som var poeng her? Jeg tror bare det andre er en dansk versjon av denne, for det stod Mats Mikkelsen på den, eller noe sånt. Å, hjelpes med det, var... Ikke for jeg har ingenting imot danska. Bare språket. Neida. Språket. Vi har en dansk katt, og hun er veldig stolt av det. Vi skal ta og et, og så skal vi komme tilbake litt mer organisert. Jeg har sot i over 12 timer bort med den helsikes Macintoshen, og jeg ser blå mappe og zip-file surrer rundt meg nå, sånn at jeg vet ikke helt hva jeg gjør for noe. Vi kommer tilbake mer organisert, som sagt. Og siste arbeidsoppgave for min del i dag, nesten, vannet nye kattenmat, det er å ta kadell. Bollene, eller giflene, som er baka i dag, og hive de i fryseren sånn at de holder seg fersk. Og det var egentlig på tide å få gjort, for nå er det sengetid. Er det sengetid nå, Gold? Det er sengetid. Allerede nå. Ja. Nå skal vi legge oss. Nei, men svært, jeg vet, hvis vi går i denne retningen her. Så er det en katt som ikke skal være her. Nei, jeg har katt til sides. Han er veldig ivrig på å stå og trene. Men sånn ser jeg midt på skjermen nå. Mm. Når du står bakom meg og ser på deg sammen. Jeg er ikke der inne nå. Så... Ratata! Ja, det vil jeg jo ikke snakke. Han har veldig lyst til å trene.
Men du hadde jeg satt på tredmilla. Ja, nei, da ble du redd, ja. Du kan. Skal vi gå opp? Skal vi gå opp og låse han far nede i marken også? Det er selvsagt en siste ting som må gjøres for vi kan ta helt kveld. Ja. Og det var noe vi gjorde i går, nemlig. Ja. Og det var å legge to stykker melorm oppi her. og det ser ut som... Ja, hvis dere ikke har fulgt med, så har vi en gecko oppi her, og den geckoen står i et sånt barnekammers her, men begynner å bli såpass stor nå at det begynner å bli fare på ferde for at vi må slappe den ut i det store, vilde jungelterrariet her. Aha. Og i den anledningen så hadde vi et par melorm oppi en skål her, for således å finne ut om de klarer å klatre ut eller ikke. Men det ser ikke ut som de har klart å klatre ut, det ser den ene står nå og prøver. Men jeg tror den er veldig glatt den gangen. Ja, jeg vet ikke, ja. De var noe letargisk, ja. Pluss at det er noe hans. Ja. Så langt så bra, så det kan hende at vi kan bruke det midlertidig. For at vi skal kjøpe en større, en sånn plategreier som skal ligge nedi der. Men, vi skal ikke bare kjøpe en, vi skal kjøpe to. Plate? Ja. Du vet at de er sånn svær. Nei, nei, ikke de jeg har satt på. De skal jo være nede sånn at de, ok, vi finner en. I hvert fall, vi skal monitorere det her systemet litt trenger til, for at vi ønsker at den skal ha det så bra som den kan ha det, og ikke minst medlormen også kan være så behagelig som de vil ha det. Jeg vet ikke hvor behagelig medlormen vil ha det, men på on that note, kanskje vi skal heve inn noen flak med, eller skal vi ta det ut i dag? Jeg tror jeg tar det ut i dag og hiver de i skål også. Da tar jeg vel og gjør det da. Ja. For du vet, var ikke det egentlig ganske lurt? Det var egentlig veldig lurt. Ja, det synes jeg også. Og det er bare å holde de over din hvite porselenskåla og kvelde de ut. Ja, du tror det? Ja. Det skal ikke kose med de. Nei. Selv om vi har egentlig et ganske søtt bilde av geckoen, der du driver på å kose med en melorm. Jep. Stein ble satt på at den skulle ikke hette noe mer i den dagen. Så alt etter hvordan han har fremmet og tenkt opp her nå, så var det et bilde på skjermen. Men i hvert fall, så kjøpte vi var fem hajfilmer. Vi har kun Jaws 1, Jaws 2, Jaws 3 og The Return of the Jaws. Jaws The Revenge. Det var det helt, ja. Igjen. Men vi hadde ikke kjøpt det i dag, for at vi hadde mer enn noe å se. Vi fikk sett to filmer. Vi fikk sett The Meg, og så fikk vi sett The Shallows. The Shallows, ja. Den har vi sett en gang før. Hva synes vi om de filmene? OK actionfilm, The Meg. Altså storytelling, effekter, skuespillerprestasjoner, Jeg vet ikke, men OK action. Ja, sikkert derfor man hjelper å søvne av under de. Neida, The Meg hjelpes med, jeg tenkte meg med selv det første, at har dere virkelig glemt av hvordan storytelling skal foregå? For det at det er et det vil si det er tre hovedstory-arker som går, og så har de en som fisler litt ut på slutten, ja, så de har en fjerde. Det selv har gjort det litt bedre med storytellingen, men ikke mye. Tom Hanks er fortsatt den likeste castawayen som er på Castaway. Men i hvert fall The Shallows kan det anbefales for voksne. Den er litt for skummel for den yngre garde. Ja, jo da. Og katte. Katte, våres katte i hvert fall, er noe snål med hele denne greien. Men det vi skal ta gjøre nå, for her kleppet blir alt for langt, og klokka blir alt for sent. Klokka er nå 24.10 allerede, og det er på høy tid å gjøre så annet så her nede i stad, så han sier kleppet vekk, men nemlig å komme seg i seng. Så fremst ikke du har noe mer å tilføye? Nei. Nei, men da rapper jeg opp, eller hva du tror? Nei, jeg tror det kan være lurt. Med det så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, og vi sees igjen.